Der er det fire I gang. Og det meget jevnt her mellom Midjo og neste passering. Midjo han får akkurat så vidt maven foran med 29-1. Nesse 29-2. Og så kommer de to arge konkurrentene, rivaler både på skøytebanen og andre steder. Skal ikke gå nærmere inn på det. Arild Gjøsing Kotte 27-8. Kjetil Aalberg 29-blank. Her vet vi jo at Aril den kjappeste av de to, men Aalberg har jo den beste utholdenheten. Veldig jevnt fortsatt mellom Midjo og Nesset. Og 32-7 på Midjo, 32-9 på Nesset. Ja, Midjo får jo en perfekt rygg der på vekselsida. Og her ser vi hvordan Aalberg nå har... Nei, Kotte fortsatt leder med 31 I runde. Aalberg 32-7. Aalberg var jo best på 500, men Aalberg best på 5000. Så Kotte bør skaffe seg litt forsprang. Det ringes for Midjo Nesse. Og som sagt, så bør jo Kotte skaffe seg et solid forsprang her etter 1500 meter for å ha noen sjans mot, mot de voldsomme langdistanskapasiteten til Aalberg. Så ringes det. For Aalberg og Kotte 33-2 på Kotte Aalberg 33-7 Han begynner å utligne farten Men han ligger da 2,5 sekund bak Hæ? Det helt tett mellom Midjo og Nesset Det går alt de kan Det vil si Midjo måler begge Og Midjo han Klarer så vidt Å sette skøytespissen foran Med 2,12,24 Og går der opp 1200 deler foran Røste, som I sin tur 300 deler foran Nesse. Og så også da Kotte I mål på en fantastisk tid. 2.06.59 den siste runde på 33.5. Aalberg blir tatt litt knekken på der, men 34.8 runde og 2.10.4. Så nå skal det bli spennende å se hvordan forholdet blir på 10.000 meter. Hvor da Kotte heldigvis har klart å tilrive seg en del sekunder her på 1500 for å gi publikum over hele verden spenning til 10.000 meter. Og da vi ferdig med 1500 meter, hvor Kotte vant på 2.06.59 foran Aalberg 2.10.42, Midjo 2.12.24, Røste 2.12.36, Nesse 2.12.39, Robin Enaun 2.13.56, Geri Jonsen 2.18.09, A.G. Vind 2.18.84, Johan Vikas 2.20.19 og Marius Krokhaug 2.21.05. De øvrige resultatene får vi etter hvert. Og vi annonserer nå da start 10.000 meter klokken 12.30. Så tar vi da vanning etter den femte og den tiende kvartetten. Vi tar altså vanning mellom femte og sjette kvartett og mellom tiende og fjortende. Og vannepausen blir på et kvarter.